landsmøte. I 2005 så tapte vi andre mandat i Vest-Agder med 19 stemmer. I 2013 så kom jeg inn på Stortinget som Arbeiderpartiet sitt eneste utjevningsmandat. I år skal vi for første gang på 24 år bli det største partiet i Vest-Agder og sikre to distriktsmandater. Men det kan bli jevnt, og vi må gi de svarene som sikrer at resultatet gjenger i okker sitt favør. På Sørlandet så er det en usikkerhet blant velgerne om den nye veien som er lovet å bli bygget. Det er en usikkerhet om Flekkefjord sykehus, og det er en usikkerhet om det er vi som har politikken som fremmer nye næringer. Vi må garantere for at den nye veien skal bygges uten utsettelser. Vi må fjerne enhver tvil om akuttfunksjonen ved Flekkefjord sykehus. Og vi må ta posisjonen som partiet som gjør det mulig for Sørlandet å etablere verdens største datalagringssenter. Høyre og FRP forsøker å skape en usikkerhet i befolkningen om hva som skjer med veiutbyggingen på E39 og E18 når vi kommer i regjering på grunn av deres formuleringer på nye veier. Vi må ikke gi dem det kortet, og la oss garantere for at veiene blir bygd like fort og like bra, uavhengig hvem som sitter i regjering. I Flekkefjord-regionen har ansatte og befolkningen vært holdt i usikkerhet i lang tid om akuttilbudet. Hvis det er noe vi trenger, så er det ikke usikkerhet. Innbyggerne skal kjenne trygghet på det som at de får den hjelpen de trenger, når de trenger det. Dette er helseministerens ansvar, og vi må gi beskjed om at nå må han ta grep. På Vennesla i Vest-Agder så bygges det nå det som kan bli verdens største datalagringssenter. Målet er at Agder skal bli selve sentrum for den virksomheten i Europa gjennom å etablere Agder, Electric City Agder. Behovet for miljøvennlige datalagring er enormt. Det er 50 milliarder dingser knyttet til internett, og datamengden som lagres dobles hver 18. måned. Samtidig er CO2-utslippen på datalagringssenterene større enn den totale flytrafikken. Norge har alle fortrinn for å etablere sånne sentre. Vi har ren og rimelig strøm, lav temperatur og stabil styresett. Mens regjeringen somler, og i mellomtiden velger da Google, Apple og Facebook å etablere seg i okker sine naboland. Høyres næringsnøytrale politikk, det fungerer ikke. Det kreves aktiv handling og konkrete tiltak, og det har vi hvis vi vet de tilleggsforslagene som vi har fremmet.